Jeg heter Svein Solheim, og jeg skal fortelle litt om hvordan det her med julekalenderen kom i gang, og hva som var forhistorien for det igjen. Det var i 2012, eller lenge før 2012, så prøvde jeg å se på rundt omkring på nettet etter bilder fra Kautokeino, gamle bilder fra Kautokeino, gjerne fra min egen side her i Kautokeino. Og jeg har prøvd å lete i Nordreisa også, men det er veldig lite bilder der altså på de museumssidene. Og jeg tenkte med meg selv lenge, det er merkelig at det ikke finnes så masse bilder. Og tenkte noen må jo ha bilder, og man burde jo prøve å få samlet inn de bildene, sånn at vi har dem. Og som sagt, så 5. februar 2012, så opprettet jeg en side på en mappe på min egen Facebook-side, private Facebook-side, hvor jeg kalte gamle bilder fra Kautokeino. Og jeg var ikke så fornøyd med å ha det på min egen private side, akkurat den der type ting. Og så 6. februar på formiddagen, husker jeg veldig godt, så opprettet jeg gamle Kautokeino-bilder. 6. februar 2012, da opprettet jeg den. Og så var jeg og hentet tjuvlånte fra RDM sin side, altså de her våre egne museumssider her oppe. Tjuvlånte over en lavsko der og la det ut på den nyopprettet gamle Kautokeino-bilder. Jeg tror vi la ut 30-40 bilder da. Og så begynte jeg å ringe rundt og spørre og grave etter bilder da. Om det er noen som har bilder fra Kautokeino, fra gammelt av. Og tanken var jo da 30 år og eldre. Det var det som var med biler, veteranbiler. Og derifra begynte det. Og jeg samlet inn og samlet. Jeg for og plagde folk og maste på folk og ringte rundt og investerte i en skanner og skannet i bøtter og spann. Jeg har skannet mange tusen bilder som jeg har fått. Og mange bilder har jeg også fått tilsendt fra folk som har bodd her. Og etterkommere etter folk som har bodd her. Og jeg skannet så å si alt. Og originalbildene, dem har jeg satt inn på Samisk arkiv for oppbevaring der. Og tanken min er jo det at, jeg har jo alltid sagt og ment, og det mener jeg fortsatt, at alt som jeg har samlet inn av det bildematerialet, det er ikke mitt i det hele tatt. Det er heller vårt, at det er vårt fellesskap. Og når vi finner en god løsning for å avhende de bildene, altså for å overlate til noen andre, for eksempel Samisk arkiv eller andre museer, lokale museer her, så er jeg veldig åpen for det. Bare vi finner en god løsning på det. Men så er det jo mange andre ting som også jeg har tenkt på etter hvert som jeg har digitalisert og satt ut bilder, og jeg har jo sett at det kommer utrolig mye informasjon. Det er så mange som informerer, som skriver hvem de er, det samiske navnene, det norske navnene, og så forteller mange av dem forteller også historien bak de bildene, hvor de bildene er tatt, og hvorfor de er tatt. Og så kommer de, ut av der igjen kommer det mange bihistorier, også fra folk. Og jo mer vi har, nå er det jo vi er alle sammen som er på gamle Kautokeino-bilder, vi har jo gjort det i lag.
Og jeg er utrolig takknemlig for at alle som har bidratt både med bilder og med informasjon til bildene, og har skrevet der og debattert der, og det er utrolig artig. Men så er det problemet som vi kommer til å ha nå. Det er jo det at ting skjer hos Facebook også. Og en av de tingene der, det kan hende at plutselig en dag så har ikke vi mer Facebook. Eller at noe annet ryker der. Så har vi jo det sånn at vi har jo informasjon, bildene har vi lagret. De finnes lagret digitalt. Alt som er digitalisert, de er der, og originalfoto ligger også lagret. Men informasjon til bildene, de har ikke vi mer. De ligger digitalt inne hos Facebook. Men den dagen det ryker noe hos Facebook, så mister vi alt. Og så har jeg tenkt, om 10 års tid, kan vi si til våre barn og barnebarn, ja da, bildene har vi, og informasjon til bildene, vi hadde den informasjonen. Men beklageligvis så vi gjorde ingenting med det. Det er et lite tankekors, i hvert fall for meg. Så jeg håper at noen litt høyere opp i systemet tar og begynner å tenke litt grann. Ok, kanskje det her er utrolig viktig å gjøre noe med. Og sikre den informasjonen, og vaske den informasjonen som kommer derifra. Og det er jo som å høste. Du høster nå fra Facebook den informasjonen som ligger der. Det hadde vært utrolig flott hvis noen hadde for eksempel samisk arkiv her eller noen av de andre samiske museene får i gang et prosjekt for å sikre den informasjonen for ettertiden. Men nok om det. Og så var det den her julekalenderen som er nå på det 4. året. Så var det jo sånn at det er jo masse informasjon som kommer til bildene, og jeg har sett det er mange som vet masse. Og tenkte det hadde vært spennende å få hele de historiene, mange av de historiene, og fått dem, og sikret dem. Men så visste jeg ikke. Jeg hadde jo lyst til å få et prosjekt i gang, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det, og hvilken plattform, og hvor jeg skulle formidle det, om jeg skulle ha på nærradioen, eller om jeg skulle ha på en annen måte. Altså, jeg var veldig usikker. Og så hadde jeg en stund også tenkt på kanskje YouTube, men jeg måtte igjen finne hvordan hvilken type prosjekt skal det være på YouTube. Og så satt jeg en gang 3 år tilbake, nå er det 3 år og noen måneder, satt jeg på pauserommet med daværende ordfører Hans Isak Olsen. Og sitter og prater, og så sier jeg til han at jeg har så lyst til å lage et prosjekt, og kanskje en julekalender. Det hadde vært spennende, og det her var jo i november, midten av november, mot slutten av november. Det var jo rett før 1. desember. Og så sier han til meg, sett i gang. Og det er bare å kjøre hopp i det, og tenkte, det her skal jeg prøve. Jeg var jo litt usikker, men samtidig så hadde jeg litt troa på at det her skulle gå. Det var jo veldig ambisiøst å starte med det en uke før, kanskje under en uke før 1. desember, for første luke skulle lanseres. Men som sagt så satt jeg i gang, og av og til så gikk det litt over stokk og stein, og jeg måtte jobbe sene kvelder og natter, og mange ganger så visste jeg ikke, ut på dagen, så visste jeg ikke hva og hvem som kommer neste dag. For jeg hadde ikke avtalt med noen.
Og det var jo veldig nytt for de fleste her. Det er jo ingen som visste hva det var for noe julekalender, men det gikk seg til, og jeg tror jeg hadde over 30 personer, 30 forskjellige personer, eller i hvert fall over 30 luker, sikkert 35 luker i den julekalenderen da. Og det gikk jo bra. Det gikk jo over all forventning. Jeg hadde ikke selv trodd at det skulle gå så bra. Men det funket jo. Og nå er jeg da det her er da nummer 4 i rekka, som vi er på nå, 2023. Og nå er det blitt mye enklere å sette i gang med det her. Og nå folk vet, og nå er det folk veldig åpen for det. Og jeg har jo sett at folk sitter med så mange historier. Og jeg er utrolig takknemlig for alle de som deltar, og de som blir med. Og de som har takket nei at det passer ikke i år, så den aksepterer jeg. Og mange ganger så passer det neste år, året etter. Så det har vi også vært borti. Men som sagt, skolen er jo blitt drevet nå. Den skolen som vi hadde her nå sist, den ble jo revet, og det ble bygd en ny skole. Og der var det jo lagret mye rart og mye forskjellige ting også. Og noe av det som også var der, det var jo noe som heter Skolenytt. Det er jo for eksempel en sånn her, en skoleavis. Det var en slags type skriftlig kontakt mellom skolen, internatet og foreldrene, hjem til foreldrene. Og det var liksom opplysninger om hvem som nye lærere, og sånn enkel opplysning. Og den kom da, første utgaven kom vel 62 eller 63. Beklageligvis så har ikke jeg den. Men jeg har jo fra 63, sommeren 63, og så er det jo laget da til, jeg lurer på, ut i 2000-tallet eller noe sånt. Jeg tør ikke si helt sikkert, men det ble laget utrolig mange utgaver av den. Noen gang kom det 3 og 4 utgaver i løpet av et år. Og jeg vet at Odd Mattis Hætta, han har jo vært med på mye rart her oppe. Han var også en av de som skrev fra 63 og utover. Og så var han i noen år, og så sluttet han da på skolen her. Men jeg skal ta og lese fra noen av Skolenytt. Og da skal vi begynne med Skolenytt fra 1963. Skolenytt, november 1966. Nye ansikter på internatet. Også på internatet er det nye ansikter i år. Husmor heter Sigrun Eriksen og er fra Lyngseide. Vaktmester heter Clement Engstad. Han er nettopp tiltrådt. Som midlertidig vaktmester har fungert Nils Mattis K. Hætta. Engstad er fra Karasjok, men har bodd i Kautokeino i noen år som vaktmester for kommunen. Nye hushjelper er det hele 4 av. Det er Berit Anne Hætta fra Auchi, Magnhild Oppgaard fra Alta, Hildur Olsen fra Altneset og Kari Sandtrøen fra Kjækan i Kvænangen. Nye vaskehjelpere er Berit Eira og Marit Anne Eira fra Nergård. De arbeider på nyskolen. Vi ønsker dem alle velkommen til skolen og håper at de vil finne seg til rette med arbeidet og trives. Her er da bildet av den nye ungdomsskolen, hvor vi da kjenner igjen vi som har gått på den skolen fra tidlig av. Og da har vi da sang og musikk, forming, naturfag, og klasserommer nedover, og lærerværelser og klasserom
der ved inngangspartiet også, ved lærerinngangen. Legg merke til at den snekker og den delen, og biblioteket, den er ikke bygd enda når det her er, og det her er i 66. Det ble også lagd skoleavis i Masi. Jeg vet ikke hvor mange det ble lagd, men jeg skal lese opp litt fra noen av dem. Og her ser vi da forsiden på den. Masi Nytt. Du har i hende første nummer av Masi Nytt. Vi håper at det skal komme flere nummer, hvis og når vi får tid. Kanskje til jul. Det neste. Som dere forstår av de første sidene er dette ment som kontaktmiddel mellom hjem og skole, og vi kan også si mellom folket ellers i bygda. Det vil i stor utstrekning også avhenge av dere hvor godt dette skal lykkes. Vi håper at de som har noe på hjertet vil skrive innlegg til dette nye bladet. Hva skal det skrives om i Masi Nytt? Litt av hvert om løst og fast. Helst slik som folk flest mulig kan ha litt glede og nytte av. Du kan skrive på masamisk eller på norsk, med hånd eller på maskin. Vi har ikke ment at det politiske skal få for stor plass, men et godt innlegg vil vi ta inn selv om det er skrevet av en politiker. Velkommen med innlegg. Send stoffet til Masi Nytt, Masi skole. Står det videre. Kirke- og undervisningsministerens syn på internatskoler. Statsråd Bondevik sa i foredrag i Oslo at internatsystemet ikke hører hjemme i grunnskolen, 1. til 6. klasse. Enkelte steder i landet var det likevel så vanskelige geografiske forhold at internat var eneste utvei. Målsettingen er at barna så mye som mulig skal være hjemmet. Vi er fullt ut enige med Bondevik i dette synet. Masi ser likevel ut til å være et av de stedene at internatet er uunngåelig, og vi håper Bondevik og hans menn snart må få avgjort internatspørsmålet for Masi. Det nærmer seg nå 5 måneder siden saken ble sendt til departementet. Det skulle være tid nok. Idrettsanlegget. En fyldig utredning om anlegget vil komme i neste nummer, men vi vil alt nå oppfordre både unge og de som er litt eldre om å bruke det som er til å bruke. Vi håper på skøytebane snart. Lysløype blir det nå også, og både hoppbakk og slalomløype vil bli brukbare når snøen for alvor kommer. Flomlys er det på alle disse stedene. Trim, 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 trim. Masi skole gjenreises. Internatplanen ligger ennå i departementet til avgjørelse. Siden internat og skolen brant ned 22.2. i år, har det vært gjort atskillige forberedende arbeid av alle de instanser som har med saken å gjøre. Vi er sikre på at det nok kunne gått raskere, men vi er i alle fall glade for at arbeidet med selve skolebygningene er kommet godt i gang. Entreprenør Rudolf Vonheim bygde den første skolen. Det var det første større bygget han hadde. Siden den tid har han reist mange store bygg, for eksempel telepostbygget i Alta. Nylig har han bygget en stor skole i Mehamn. Nå er han i Masi og skal stå for gjenreisingen. Hvordan skal den nye skolen se ut? Bygget reises i en etasje og knyttes til gymnastikksalen. Nå er arbeidet kommet så langt at de som går forbi vil kunne få et slags inntrykk av hvordan den skal ligge og hvor stor den vil bli. Utenom gymnastikksalen vil det bli et heimkunnskapsrom, et formingsrom, 3 vanlige klasserom, 3 grupperom, et lagerrom, som også kan brukes som klasserom, eller grupperom, og dessuten lærerom og kontor. I tillegg til dette kommer korridorer, toaletter, materialrom, bøttekott samt avkledningsrom og dusjrom for gymnastikksalen. Under en del av bygget vil det bli kjeller. Der skal det være fyrrom. Med tanke på et godt folkeblad vil det her også bli avkledningsrom, dusjrom og badstuerom. Gymnastikksalen vil bli omkring 3 meter lengre fordi hele scenearrangementet fjernes. Det er mulig det vil bli ordnet slik at man får
en scene bygget opp av elementer som kan settes opp når det er bruk for det. Det ser for oss ut til at skolen kan bli både fornuftig og pen. I tilfelle det bygges internat for 40 elever vil skolen nok bli for liten, men det er ikke umulig å utvide den. Nedenfor disse linjene vil dere finne en løs skisse av hvordan skolebygget vil se ut innvendig. På neste side har vi prøvd å gi dere et inntrykk av hvordan det vil ta seg ut utenfra. Vi har ikke fått så mye tegninger at vi kan si helt sikkert at det blir akkurat slik. Den tegningen av utvendig fasade var jo ikke akkurat det beste, i og med at jeg brukte stensilmaskiner, var det vel gjerne da. Og den kvaliteten på utstyret Masi hadde da ser ikke ut til å ha vært akkurat det beste. Men den var i hvert fall reklamefinansiert. Jeg har i hvert fall fått inn reklame. Om de har fått tatt betalt for det, det skal jeg ikke si noe om. Men her i hvert fall butikker i Masi har vært med og fått reklameplass. Og så ser vi da Mikkel Hetta. Han skal kjøre til garasjen sin. Og han kjørte til Alta og derfra til Karasjok. Men hans garasje skal være i Masi. Han snudde og kjørte til Masi igjen. Da han kom til Masi var alt blitt til surr for han, og han fant ikke veien til garasjen igjen. Vil du hjelpe Mikkel med å finne veien til garasjen? Følg etter strekene og finn veien til garasjen.